Stjernen tok imot Furuset, og allerede etter 2.51 sendte Truls Navestad stjernen I føringen. Patrick Ruiz økte til 2.04.25 ut I midtperioden. Men Furuset klarte å hente igjen ledelsen til stjernen. Espen Olsen Lee sørget for 2.02.956 ut I andre periode. Men stjernen var best. David Nath fastsatte sluttresultatet til 4.2.